Hei og velkommen. Jeg heter Bengt Jakobsen, og jeg jobber som seksjonsleder i seksjon kompetanse og skoleutvikling i Viken fylkeskommune. Og på vegne av Viken så ønsker jeg dere hjertelig velkommen til dette webinaret som skal handle om standpunktvurdering. Webinaret er et samarbeid mellom Viken og FIX ved Universitetet i Oslo. Standpunktkarakterer er viktig for elevene våre. Som UDIR også fremhever, så utgjør de størsteparten av karakterene på vitnemålet og blir dermed av stor betydning for elevenes opptak til videre studier og videre arbeidsliv. Derfor er det viktig at disse karakterene er rettferdige og at de er satt på riktig grunnlag. Standpunktvurdering er en stor og viktig prosess i skolen. Og nå skal vi inn i den delen av skoleåret der lærerne sammen i profesjonsfellesskapene deler og diskuterer erfaringer som bidrar til en felles forståelse av hva som utgjør elevenes samlede kompetanse i faget. At Viken inviterer til et webinar om dette, det handler også om at i år er første gang det settes standpunktvurderinger etter nye læreplaner i VG1 og VG2, med noen unntak. Fagfornyelsen i seg selv innebærer ikke store endringer i regelverket for standpunktvurdering, men det har en betydning at læreplanene har fått en ny struktur. Og så legger vi bak oss to skoleår med pandemi. Det har gitt litt ulike konsekvenser i forhold til hvor mye tid skolene har hatt til å skape et felles tolkningsfellesskap om de nye læreplanene. Også i år er eksamen avlyst. Det gir oss mer tid til fastsettingen av standpunktkarakterer. I Viken så er fristen for å sette standpunkt nå satt til 10. juni, og vi håper at denne forlengede fristen kan bidra til å gi best mulig rammer for en god standpunktvurdering. Da vil jeg ønske dere et godt seminar, og så gir jeg ordet videre til Hege Sølberg Nilsen, seniorrådgiver ved FIX. Takk for det, Bengt. Og igjen velkommen til alle der ute. Bakgrunnen for dette webinaret det er et dekomp-samarbeid mellom Viken fylkeskommune og FIX ved Universitetet i Oslo, som Bengt også nevnte. Og i dette samarbeidet så har vi gjennomført noen fellessamlinger for skolene. Vi samarbeider med enkeltskoler, og nå lager vi et webinar vi håper kan bidra til godt arbeid med elevenes læring på skolene. Før vi kommer skikkelig i gang, så skal jeg bare nevne at det er mulig å sende spørsmål i chatten. Vi har satt av tid til noen spørsmål på slutten. Skriv gjerne hvem du ønsker skal belyse spørsmålet ditt. Vi kommer også til å avslutte webinaret med noen refleksjonsspørsmål dere kan diskutere sammen etter at webinaret er ferdig. Webinaret vil også publiseres på Viken og FIX sine hjemmesider og FIX sin YouTube-kanal før helgen, slik at det er tilgjengelig for dem som ikke hadde mulighet til å delta i dag, eller om man ønsker å høre noen perspektiver på nytt. Men over til dagens tema. Det er flere grunner til å være spesielt opptatt av standpunktvurderinger denne våren. De vi velger å trekke fram i dette webinaret, det er vurderingsforskriften, nye læreplaner og avlyst eksamen. En standpunktkarakter skal være et uttrykk for den samlede kompetansen eleven har i faget ved avslutningen av opplæringen. Og denne kompetansen den skal elevene få mulighet til å vise på flere og varierte måter. Og når en standpunktkarakter skal fastsettes, skal også kompetanse som elevene har vist i løpet av opplæringen være en del av vurderingen. Elevene har også rett på å få vite hva det blir lagt vekt på i fastsettingen av standpunktkarakteren. Det er vanskelig å snakke om sluttvurdering, som standpunktvurderingen jo er, uten å se denne i sammenheng med underveisvurderingen. Og som alle vet, så skal jo underveisvurderingen være en integrert del av opplæringen, og blant annet føre til lærelyst. I arbeidet med nye læreplaner så har derfor mange lærere valgt en mer prosessuell tilnærming til vurdering. De utforsker nye måter å avdekke elevenes kompetanse på, uten å støtte seg for mye til tradisjonelle prøver, og mange velger å jobbe mer karakterdempet. Denne nye praksisen krever sterke profesjonsfellesskap som sikrer en rettferdig sluttvurdering for elevene. I tillegg har eksamen igjen blitt avlyst. Det betyr at standpunktkarakteren kan settes senere, og at det er frigjort mer tid til arbeid med elevenes læring. Kanskje betyr avlyst eksamen
at man også kan prøve ut nye former for sluttvurdering, som Tonje Brenna oppfordret til på elevtinget. For å belyse mulighetene og utfordringene I standpunktvurderingen denne våren, har vi invitert en professor, en skoleleder og to lærere til dette webinaret. Og vi starter med professor I pedagogikk ved Universitetet I Oslo, Øystein Gilje. Øystein opptatt av digitalisering og læring, og han forsker nå på multimodale lærings- og vurderingsformer. I tillegg han faglig leder I FIX. Vær så god, Øystein. Ordet ditt. Tusen takk for det, Hege, og tusen takk for invitasjonen også fra Viken fylkeskommune til å ha dette webinaret for ja, nærmere 300 som følger det nå. Jeg har fått det oppdraget å prøve å si noe om vurdering når jeg står utenfor skolen. Og selv om Hege introduserer meg som professor, så jeg jo ikke professor I vurdering. Mitt forskningsanliggende ligger mye tettere på digitalisering, men det helt åpenbart at de nye digitale verktøyene med alle ulike programmer vi har fått, gjør det mulig for eleven å demonstrere sin kompetanse veldig annerledes enn med denne blyanten her, slik vi har en veldig lang erfaring for. Både I norsk og internasjonal skole. Det jeg skal prøve å si noe om på disse 8 minuttene som jeg har til rådighet, det at jeg skal si noe om 4 punkter. Det første rett og slett at jeg skal prøve å gi dere et lite bilde av dagens elever på videregående skole, og hvordan de har blitt vurdert de siste 3 årene. Det har jeg nemlig en slide på. Så jeg tenkte å vise til en ganske stor forskningsoversikt som har gått gjennom hva vi vet om vurderingsforskning på 100 år. Den sier jeg selvfølgelig ikke alt om, men jeg skal gi dere noen referanser. Og når det gjelder referanser og nettsteder jeg velger, så kommer jeg til å legge det I chatten når jeg ferdig med mitt innlegg. Det tror jeg bedre enn at jeg prøver å ha sånne veldig lange nettadresser nederst på mine slides. Så de kommer altså I chatten. Følg med der. Og så stiller jeg altså kanskje det viktigste spørsmålet I min presentasjon. Hva vurderer standpunkt som enkeltprøver ikke gjør? Og til slutt, hvorfor validitet og reliabilitet så sentralt I vurdering? Men først denne monster-sliden. De elevene dere har på videregående skole I dag, de gikk ut av ungdomsskolen, 10. trinn, I 21, I 20 og I 19. Og forskjell på de 3 årene at I 19 så hadde vi både eksamen og standpunkt, mens I 20 og 21 hadde vi kun standpunkt og ingen eksamen, akkurat sånn som I vår. Og hvis dere kikker nå veldig nærme skjermen deres, så kan dere se altså på midten her at snittkarakterene på standpunkt I 2019 lå jo et eller annet sted rett rundt 4. Og det ganske utrolig, men når vi ser altså på standpunkt for 20 og våren 21, så det altså akkurat 0,1 opp på samtlige karakterer. Vi hører ofte at korona og hjemmeskole skapte dårligere læring, men standpunkt viser altså kanskje noe annet. Dette bare som en liten innledning, og jeg vet at det der nok stoff til å ha en veldig langt webinar for å diskutere. Men jeg har lyst til å peke inn mot dette. Når vi har hatt vurderingsforskning I 100 år, så har vi jo en stor variasjon blant lærere. Det dreier seg om validitet og reliabilitet når man gir karakterer, men det dreier seg også om hva den karakteren betyr og hvordan man rapporterer på det. Det altså noe med forskningen her, og mange av de tidlige studier de kommuniserte på en måte hva gærent med læreren, men man kan også se det som en måte med hva som var bias på en måte I forskningen. Fordi veldig mye forskning som nyere, og det skal vi straks se på, det viser jo at standpunkten faktisk predikterer hvordan det går med eleven bedre enn enkeltprøver gjør. Og den relative suksessen til standpunkt I forhold til enkeltprøver skyldes altså kanskje at standpunkt vurderer mye mer enn kun fagkompetanse. Et veldig godt kunnskapsgrunnlag om standpunktvurdering, det det Gustav B. Skår og Therese N. Hopfenbeck har skrevet. Og de opptatt av 3 forskningsspørsmål, og jeg særlig plukket ut ett av de. Hvilken forskningsbasert kunnskap finnes om kvaliteten på lærers standpunktvurdering og skoleleders bruk av standpunktvurdering I Norden? Og de sier jo nettopp det jeg var inne på I stad, at lærergitte karakterer, slik som standpunkt,
predikere bedre senere skolefremgang. Og at standpunkt da altså vurderer mer enn kun fagkompetanse. Så hva dette mer? For å prøve å svare litt på det, skal jeg peke på to begreper som selve bærebjelken I byggingen av læreres vurderingskompetanse. Å bygge reliabilitet, og nå ser jeg mer på mulighetene enn utfordringene, det dreier seg om på den ene siden å kunne stramt definerende oppgaveformater, gi detaljerte instrukser til elevene, noe vi ofte kjenner igjen fra det å ha en eller annen form for standardisert eksamen. Men vi kan også tenke på at vi kan bygge reliabilitet ved å utvikle lærerens forståelse av elevenes læring og fremdyrke praksisfellesskap, der de bygger felles forståelse for forventningene til elevenes læring I fag. Å bygge validitet, der har vi også muligheter. Og der fokuserer jeg utelukkende egentlig på hva lærerne kan bygge sammen. Vi må erkjenne først og fremst at de gjør en tolkning av elevenes kompetanse, og de må lære seg å begrunne tolkningen ut fra de bevisene de har tilgjengelig, altså elevinformert begrunnelse om kompetansen til eleven. For å få til det så trenger altså lærerfellesskapet å diskutere underliggende antakelser og verdier knyttet til vurdering I fag, og de trenger å samarbeide om fagspesifikke kriterier for validitet. Og her må dere merke dere at jeg har brukt ordet vurdering I fag og fagspesifikke kriterier. Det mitt sluttpoeng, men jeg må understreke at jeg stiller det som et kanskje, og at jeg tenker at det konteksten denne våren som særlig gjør at vi lander der hvor vi gjør I dette innlegget som vi har fra FIX. Før jeg kommer til det, når vi vurderer standpunkt, og da vender jeg litt tilbake til det som skjedde, altså med 10. trinn her tredje året, 2021-2020, oppe mot 2019. Hva det mer vi vurderer? Vurderer vi egentlig elevens motivasjon mer enn fagkunnskapen, elevens innsats, selvregulering, elevenes evne til å presentere og kommunisere sin kompetanse? Og I hvilken grad tar vi hensyn til menneskelige faktorer midt oppi alt det vi har vært igjennom? Hvorfor gikk alle standpunktkarakterene opp under de to pandemivårene vi har bak oss? Og vil det samme skje I år? Og da som dere har sett her som min sluttanke, kanskje må videregående skoler, ikke på lang sikt som en del av sin satsing på hvordan de ønsker at profesjonsfellesskapene skal jobbe sammen, men fordi vi skal hvile også I år på standpunktkarakteren, får lov til å jobbe, altså lærerne får lov til å jobbe, med vurdering I fag, for så til høsten, og begynne allerede å tenke på standpunkt 2023, og sånn sett ha diskusjonene I profesjonsfellesskapet. Det egentlig det jeg tenkte jeg skulle si I første omgang, og så skal vi komme tilbake til noen spørsmål og svar etterpå. Tusen takk, Øystein. Du stiller jo en del spørsmål som profesjonsfellesskapene også kan ta med seg senere. Vi gleder oss til å høre mer fra deg I webinaret. Neste bidrag, det kommer fra en skoleleder. Det Kristiane Skahjem, som jobber på Glemmen videregående skole. Kristiane utviklingsleder på helse og oppvekst, og hun har bred erfaring også fra studieforberedende utdanningsprogram. Vær så god, Kristiane. Og så har vi litt problemer med presentasjonsmodusen her, så dere får bære over med oss på det. Ja, når man akkurat har lært seg Teams sånn skikkelig godt, da det på tide å prøve seg på Zoom. Skal vi se. Ja. Fra et lederperspektiv, så det egentlig... min som første tanke at hvilken betydning har det egentlig for standpunkt at eksamen faller bort? Jeg tenker vel egentlig, og det gjør jo for så vidt de fleste, at det har jo ikke noe å si. Eksamen skal jo selvfølgelig ikke påvirke hva slags standpunkt elevene får. For tilbake til det Hege sa litt om innledningsvis også, så det jo veldig regulert hva som preger en standpunktvurdering. Da.
Og det finner man jo mye om på UDIs sider, som jeg også anbefaler som veldig gode sider å finne både tips og råd og regelverk da, i forhold til hva som skal til for å sette standpunktvurdering. Så vet jeg ikke, det jo forskjellig praksis rundt omkring på skolene, men sånn tradisjonelt sett så har jo lærere og ledelse rundt omkring vært veldig glad i å bruke tentamen eller en heldagsprøve som mål på sluttkompetanse. Argumentene har da ofte vært at du får målt den sluttkompetansen som vurderingsforskriften sier at vi skal på en måte måle, og elevene får trent seg til eksamen ved å sitte og jobbe med en oppgave en hel dag. Og så jo spørsmålet da, hva slags kompetanse er vi egentlig ute etter å måle i en sånn heldagsprøve? Og jeg ønsker egentlig å sette litt sånn kritisk blikk på den tradisjonelle typen tentamen i hvert fall, som en sånn sluttvurderingsprøve. Fordi at er det sånn at elevene nødvendigvis må testes igjen på de kunnskapene de hadde i høst? Er det ferdighetene vi i større grad bør måle? Og den kritiske refleksjonen selvfølgelig, den kan jo også gjelde helt andre områder enn de kunnskapene de lærte seg i høst. Da. Så litt i forhold til det kompetansebegrepet og hva som skal måles. Og er egentlig heldagsprøven tilfredsstillende i forhold til det vurderingsforskriften krever da. Nå skjønner jo jeg også at det jo ikke noe man bruker alene, men jeg synes allikevel det på en måte viktig å stille litt spørsmål med det vi gjør. Og så var det litt i tråd med det Øystein sa også, hvordan sikrer vi i hvert fall en felles praksis nå? Og da tenker jeg i hvert fall ved Glemmen så har vi jobbet mye med profesjonsfellesskap, og hva er det egentlig, hva innebærer begrepet samlet kompetanse? Hva er samlet kompetanse i engelskfaget, i helse- og oppvekstfag, i elektrofaget? Det tror jeg det viktig at man snakker sammen om og blir litt enig om, sånn at alle elever på en måte måles litt likt. Ja, også for å møte vurderingsforskriften da. Og jeg tenker jo egentlig det at vi skal kanskje ikke nødvendigvis være lei oss, for nå det jo uenighet rundt det med eksamen også selvfølgelig. Noen jo veldig begeistret for eksamen, andre kanskje ikke like begeistret, men vi får jo noen muligheter nå selvfølgelig ved at vi får lengre tid til å drive underveisvurdering, for det jo det vi skal gjøre. Det jo alt vurderingsarbeid som foregår frem til avslutningen av opplæringen. Og jeg tenker at det kanskje den muligheten vi nå får til å utfordre oss med tanke på sluttvurdering. Og vi skal jo aldri slutte å undre oss over praksisen vår og stille spørsmål ved vår egen og andres praksis egentlig. Så hva kan vi prøve ut nå i den lomma vi har fått da, frem til 10. juni? Tidligere så har det alltid vært mye mas nå på denne tiden her for å få inn de siste vurderingene, ikke sant? Hva kan vi gjøre nå? Kan vi ta fram vurderingsforskriften, titte litt på den igjen og se hva er det vi egentlig ikke kanskje har jobbet så veldig mye med så langt? Noen områder er man helt sikkert veldig god på, andre områder er man kanskje ikke like god på. Men en annen side som jeg tenker kanskje er en utfordring ved bortfall av eksamen, det snakket Øystein også litt om, det handler om motivasjon. Og jeg tror vel de aller fleste i hvert fall kjenner seg igjen når vi omtaler den elevgruppen vi har nå som relativt umotiverte. Ganske, selv om når man har startet opp skolen igjen etter å ha vært på en måte stengt ned, så alle synes det har vært helt topp å gå på skolen. Jeg kjenner i hvert fall nå at det skorter kanskje litt der, i hvert fall i forhold til innsatsen. For vi ser at dette mye hjemmeskole, så opplever i hvert fall vi hos oss elever med lite utholdenhet, liten grad av selvregulering. Så læreren må på en måte hele tiden være på, motivere. Og for veldig mange elever da, det jo litt ille, men det jo sånn det er. At veldig mange drives av den ytre motivasjonen som eksamen og vi kan bruke det som argumentasjon. Ja, men dette eksamensrelevant. Hold ut nå den siste tiden, ikke sant? Dette, nå gir jeg deg stalltips direkte mot eksamen. Den har vi ikke nå. Så det jo viktig at vi ser litt på hva vi kan gjøre for å engasjere elevene i læringen frem mot avslutningen av opplæringen. For vi skal vente så lenge som mulig med å sette den
sluttvurderingen. Og da tenker jeg at vurdering kan være en måte å øke lærelysten på og motivasjonen. Jeg skal vise et lite eksempel fra barn og ungdom her hos oss, som også kan brukes på andre måter. For det synes jeg er en god måte å inkludere elevene. Jeg tror at vi skal jobbe litt med å inkludere elevene i sin egen læring og i vurderingen, kanskje i større grad enn det vi får til. Noen er sikkert bedre enn andre her også. Men her viser jeg bare en liten oversikt over alt som skal inn i en periode i vurderingen. Dette danner grunnlag for sluttvurderingen. Her er det mange forskjellige elementer elevene skal jobbe med. Og noe av det viktigste er faktisk, det er kanskje vanskelig å se, i hvert fall så er dette her bildet av en elevs egen refleksjon eller selvrefleksjon rundt sitt eget arbeid. Og den er også da en del av den sluttvurderingen. Så det er jo kjempemange flinke lærere der ute som jobber godt på denne måten, og jeg tror at det er det vi skal gjøre i det rommet som åpner seg nå. Så var spørsmålet mitt til Øystein. Det er egentlig, hva gjør vi, litt i tråd med det, at hva gjør vi for å motivere elevene videre nå? Jeg tror at den som kunne ha kommet med en sånn kurspakke til lærere, hvor du på en måte på 30 minutter kunne forklare hva du kunne gjøre, den hadde kun tjent veldig mye penger. Nei, dette er veldig, veldig vanskelig, og i dag er vi på 31. mars, og ganske snart så har vi jo da et nytt kull som har det annerledes enn de to andre foregående kullene, nemlig at de skal ta på seg russedrakta si. Og samtidig som de da ikke skal ha eksamen, så har de faktisk mulighet for å kjøre russetid. Det er jo et kanskje veldig ufaglig problemstilling å komme med. Men jeg har sittet ganske mye observert på skolen i videregående skole gjennom april og mai, og vet hva i det hele tatt man kan klare å få til av undervisning med elever som mer eller mindre ligger over pulten, og som veldig ofte drar på seg en eller annen lungebetennelse eller noe sånt også, fordi at man har vært ute i det som i hvert fall for tiden er kalde netter. Men altså, det til side. Jeg tenker at det kanskje er tre ting, og alle tingene åpner de nye læreplanene opp for. Det ene er, jeg viste en bok av det helt i starten her, det dreier seg om elevens læringsidentitet. Altså, finnes det, er det mulig å aktivere noe ved elevens interesse, som eleven da har evne til å kunne klare å bevege inn imot kompetansemål? Det er ganske krevende, og det krever også en samtale, tror jeg, med veldig mange elever, kanskje i grupper, for liksom, hva er det du har lyst til å vise, hva er det egentlig du kan, sagt kanskje på en litt annen og enklere måte, og jeg vet at mange lærere synes at jeg er overfladisk nå, men det kan enda gå an å spørre elever, har du drevet på med noe de siste 3 årene, som du egentlig aldri har fått vist på skolen, men som du tenker faktisk har relevans til noe av det vi lærer her? Så det var det første. Det andre er rett og slett at jeg tror det er enormt viktig at det klassemiljøet som nå er i ferd med å etablere seg igjen, fordi at vi har fysisk skole, er et trygt miljø. Så mitt andre spørsmål er, har du som leder av ditt klassemiljø bygd den tryggheten som trengs for å drive god vurdering også i det klasserommet i de 2 månedene som står igjen? 2,5. Og det tredje er jo rett og slett alle de vurderingsformene vi har. Jeg vet at veldig mange nå arbeider med fagsamtaler. De ber eleven forberede seg på noe, kommer på skolen, snakker med lærer, og det er en veldig stor forskjell på å sitte i interaksjonen som fagsamtalen er. Den speiler selvfølgelig den muntlige eksamen som form. Men i den situasjonen så har du som lærer muligheten til å forsøke å hente fram kompetansen til eleven. Når eleven er uklar på hva de sier, så kan du på en måte prøve å lete etter den kompetansen på en helt annen måte enn når eleven skulle hatt en skriftlig eksamen og avgir på en måte sine svar og leverer dem på et eller annet tidspunkt før klokka 2. Og dermed så er det på en måte sagt. Så mulighetsrommet for å lete fram den type kompetanse, det er bedre. Så altså, skape et trygt miljø, finne ut hva elevene er interessert i, og forsøke å skape situasjoner hvor du kan lete og finne det beste
og ikke være bare en eksaminator. Tusen takk, Øystein, igjen, og tusen takk til Kristiane som ga oss skolelederblikket inn I dette webinaret. Nå skal vi over til to lærere på Vestby videregående skole. Det Heidi Elisabeth Klynnerud og Ellen-Katrine Kaspersen Stabel. Og de skal si noe om hvilke muligheter og utfordringer de ser fram mot standpunkt nå som eksamen avlyst. Ja, vi har da fått I oppdrag, tusen takk for det forresten, å få lov til å si noe om hvordan vi jobber fram mot standpunkt nå når vi nok et år uten eksamen. Det vil den ikke bytte på. Der, ja. Det første vi ser, som sikkert mange andre kjenner igjen, jo at vi nå har mye mer tid. Vi kan derfor jobbe annerledes I årssemesteret enn vi vanligvis gjør. For eksempel det at vi slipper å sette av veldig mye tid til repetisjon av pensum, eller repetisjon av sjangre som man skal ha på en skriftlig eksamen. Vanligvis så bruker vi å være ferdige kanskje med pensum rundt påske, sånn at vi rekker å få elevene med på den dybdeforståelsen som sammenhenger I pensum som helhet. Og det jo ikke det at vi ikke gjør det nå, men vi slipper å kjenne på at oppdraget også en tradisjonell eksamen som vi skal I mål på. Så det bidrar jo til at vi får mindre stress. Mindre stress og mer tid gjør at vi kan ha fokus på, mer fokus på elevutvikling og elevmedvirkning. Helt konkret så kan elevene I større grad for å være med å bestemme hva vi vil fordype oss mer I. Altså mer valgfritt hva vi trenger å bruke tiden på. I vår så har jeg norsk på VG2 YF, og vi har hatt kulturmøter som tema. Der har elevene selv fått lov å velge problemstilling på oppgaven sin. De har valgt tekster vi jobber med, de har valgt vurderingsform og vurderingskriteriene. Det vi også ser jo at elevene får lov til å kunne kanskje vise kompetanse på måter som gagner dem best når vi ikke har dette oppdraget som vi må inn I visse typer produkt. Og på VG2-programfag engelsk så har jeg jobbet med mappevurdering I hele år, karakterdempet underveisvurdering. Og der vi har jobbet veldig mye med den egen refleksjonen, med fokus på strategivalg, prosesser, jobbe med tilbakemeldinger videre. Og der mappa deres nå får mer betydning også på vår parten kanskje enn jeg hadde tort å gjøre hvis jeg også måtte drille dem til en skriftlig, mer tradisjonell eksamen. Og I den mappa så har man halvparten av vurdering, det som I mappa rene produkt, faglig produkt, mens andre halvdelen går på strategivalg, progresjon, det metaperspektivet på egen læring, begrunnelse for produkt og hvorfor de har valgt dem og hva de har forbedret. Så da får eleven mye mer I samhandling med meg, sett på den metabiten som fagfornyelsen ber om. Mm. Vi kan også bruke tid på å gjøre elevene våre mer studieforberedt ved mer dybdelæring på VG2 og VG3. Helt konkret så kan vi stoppe opp og utforske og bli med lenger I temaene. Jeg norsk på V3, og vår klassen min de synes at diktene til Rudolf Nilsen faktisk var veldig interessante og artige, og vi stoppet opp, vi leste flere dikt enn vi pleier å gjøre. Vi stoppet opp og diskuterte og utforsket diktene mye grunnligere enn det vi ellers har gjort. De fikk lov til å reflektere og drodle og gruble, og vi skrev, og jeg kunne også modellere, vi brukte modelltekster I mer større grad enn vi vanligvis gjør. Så det jo sånn. Ja, nei, unnskyld, det var beklager. For å oppsummere det vi har sagt, så kan vi jobbe fagfornyende nå I større grad, når vi ikke skal forberede oss til en eksamen som I tråd med den forrige læreplanen I enkelte fag. Vi slipper å ha fokus på det som oppleves som et selvmotsigende oppdrag, nemlig at vi jobber mot en eksamen som ikke nødvendigvis helt I tråd med den nye læreplanen. Ja. Da var det min tur. Utfordringer har vi selvfølgelig også, som de fleste kanskje enige med å si. Det vi kanskje ser på at det VG2-klassen som jeg har nå, de har bare vært elevene mine under en pandemi. Og den skolehverdagskompetansen som man kanskje bygger på VG1, har forsvunnet litt på veien. Vi ser også på det faglige nivået etter to år, for at vi har hatt I fjor så var det veldig mange røde uker. Når elevene var inne 1-2 ganger I uka, så kjente vi også på det som kontaktlærer kanskje særlig, at det psykosociale måtte også løftes fram. Når elevene satt mye på hjemmeskole på skjerm,
så ble det kanskje ikke til at vi satt og jobbet mye skriftlig på skjermen vi var inne på skolen, som igjen da bidro til at vi kanskje ikke fikk bygd de gode rutinene og den gode øvelsen i å bli dyktige akademikere. Så da setter vi å kjenne på, kanskje, er det sånn at vi fortsatt tenker at en firer er en firer, når man ser på den helheten, er det sånn at elevene sine rammer skal påvirke hvordan vi legger til grunn en firer i forhold til kompetanse som var for 3 år siden mot nå. Og så er det jo et paradoks som jeg har nevnt allerede her, at elevene på sin side sier kanskje at de har lært lite, eller bekymret for at de har lært lite de siste årene, på grunn av hjemmeskole og mye sykdom, samtidig som eksamen, som karakterene har gått opp. Så da er jo spørsmålet, er det snittet som dras ned vanligvis på grunn av eksamen, eller har vi nå da løftet opp med snille stand på karakterer? Har vi endret standarden på hva en firer det? En annen utfordring er det vi, som vi har kalt myrsnipesyndromet, som handler om vår omsorg for våre elever. Vi har sammen dem vært gjennom 2 år med pandemi, og vi skal sende dem ut i en verden der de skal konkurrere om studieplasser på lik linje med de andre, andre elevene. Er vi der at vi hegner så mye om våre egne at vi kanskje setter litt ekstra snille karakterer denne våren her i lys av 2 år med pandemi? Så må vi også ta inn over oss at det som Kristian også har snakket om, nemlig dette her med at den sluttvurderingen skal ikke erstatte eksamen. Vi skal ikke legge en terminprøve helt ut, langt ut i juni og si at dette er det som er grunnlaget for sluttvurderingen. Elevene skal få vise kompetansen sin bredt. Så vårt spørsmål da, Øystein, hvordan setter rettferdig standpunktskarakterer etter 2 år med pandemi og ingen eksamen? Ja, takk for oss. Og tusen takk for det spørsmålet, som jeg synes er veldig vanskelig å svare på. For hvis vi skal kommentere direkte noe av det dere sa på slutten, så kan man jo reformulere det og si, hvordan setter barmhjertige standpunktkarakterer etter 2 år med pandemi? Og jeg tror at veldig mange lærere opplever nettopp det spennende. Og for eksempel, hvis du tar det ene ytterpunktet med boka Klassen, som Arthur Spurkeland skrev og ga ut for 3-4 år siden, så opplevde de som kanskje har lest den boka at der var det en lærer som egentlig var på 24-7 for å på en måte bære elevene sammen. Og det var ikke en skole som hadde opplevd pandemi i det hele tatt. Men kanskje har vi nå en større andel elever der, hvor lærere tenker at jeg skal klare å få det gjennom, til tross for at jeg vet at de ikke har hatt det noe gøy når de har sittet og hatt hjemmeskole, og så videre, og så videre. Men det å være profesjonell betyr jo at man må prøve å håndtere de menneskelige tingene, som jo veldig mange helsearbeidere vet mye om. Det er klart at når du møter skjebner hver dag som helsearbeider, så må du kjenne på hva er det som er min fagprofesjon, og hvor mye kan jeg gå inn i disse enkeltmenneskene sine skjebner. Og da lander jeg vel egentlig, hvis jeg skal ta da den faglige enden av dette og ikke snakke om barmhjertige standpunktkarakterer, men rettferdige standpunktkarakterer, så er vårens store tema, hva er din vurderingskompetanse? Hvordan forstår du reliabilitet? Hvordan forstår du validitet? Hvem snakker du sammen med om din vurderingskompetanse? Og kan du skape det vi kaller en høyere interreliabilitet, altså at din vurdering av en elevs kompetanse stemmer med din nabo, altså norsklæreren som har de andre klassen, sin forståelse av hvordan de tolker den kompetansen i elevproduktet. Så jeg tror at lærere selvfølgelig skal ha omsorg for sine elever, og kanskje kan de gjøre det aller best ved det jeg var inne på i stad, å skape det miljøet som også skaper omsorg og gjør skolen til et godt sted å være, et godt sted å lære og et godt sted å bli vurdert. Men så må du samtidig si at jeg har nå jobbet så mye med å bygge vurderingskompetanse, at de avgjørelsene jeg tar på å se elevens kompetanse, til tross for alle de sosioemosjonelle tingene jeg vet om, så kan jeg klare å hente ut den kompetansen,
Og så vil man alltid stå til syvende sist I vanskelige valg, når man vet at elever står og vipper, og samtidig vet at de har det veldig vanskelig. Noe bedre svar på det tror jeg ikke jeg klarer å gi, for jeg vet at det 313 stykker som følger med her, som mest sannsynlig kunne gi minst like godt svar på det dere spurte. Tusen takk til lærerne på Skedsmo videregående skole som sikkert setter ord på det ganske mange av dere lærere som med på webinaret kjenner på. Nå det bare å sende inn spørsmål I chatten. Vi har noen minutter som vi kan bruke på det. Så hvis dere lurer på noe, så skriv inn I chatten og skriv gjerne hvem dere vil skal belyse spørsmålet deres. Så da kan jo både alle lærerne og skolelederne sette på kamera og mikrofonen sin. Og vi har fått inn ett spørsmål. Og det handler om kjennetegn på måloppnåelse. Altså når man lager kjennetegn på måloppnåelse, så har hun skrevet knyttet til hvert kompetansemål. Hvordan harmonerer dette da med vurdering av helhetlig kompetanse? Øystein, har du lyst til å prøve å si noe om det, så kan jo læreren og skolelederen også tenke på problematikken. Ja, det sikkert mange som har sett Egil Hartberg sin sånn der strek oppover, som jo da ikke skal være avsluttende ting, men hele tiden bygger på hverandre. Altså en måte å nærme det på det jo lukkede og åpne oppgaver, og jeg var inne på I stad denne fagsamtalen, og hvordan det på en måte formuleres, og hvordan dialogen der, altså enhver lærer vil møte en elev I fagsamtalen med en forforståelse av eleven, og det rommet som skapes der, vil jo gi muligheter for at eleven får vist noe, og sånn sett kanskje endret den der forståelsen. Og så kan man også prøve å se, håper jeg, det lille, eller det store overordnede kompetansen I det lille, og ikke minst evnen eleven har til å gjøre koblinger mellom ulike deler av det det skal være. Men så dette selvfølgelig enormt ulikt I psykologi enn I matematikk. Og igjen da, kan tenkes at dette her det spørsmålet du stiller, Hege, et spørsmål som fagteamet best kan svare på. Fordi det vanskelig å føre den dialogen på tvers av så forskjellige fag som dere underviser I på videregående skole. Det mitt første svar, men jeg vil gjerne høre noen bedre svar. Takk for det, Øystein. Jeg tror vi går over til et annet spørsmål, for nå det kommet flere her, og så beklager jeg hvis jeg sa gal skole på disse to lærerne som har deltatt. De selvfølgelig fra Vestby videregående skole. Det bra dere følger med. Det har kommet et spørsmål som jeg gjerne egentlig vil stille til disse lærerne da, på Vestby videregående, og det hva bredt nok, og hva variert nok når man skal sette en standpunktkarakter? Har dere drøftet det litt hos dere? Ja, hva bredt nok og hva variert nok? Jeg tenker jo det at man må jo være I en stor variasjon. Hvis du ser på de underveisvurderingsseksene som står, så skal elevene få lov til å prøve seg fram I varierte situasjoner, og de skal få tilbakemeldinger fra læreren som gjør at de også skal få lov til å gå ut og prøve det på nytt igjen. Så hvis man gjør det så bredt at man bare ute og smaker på veldig mange forskjellige varianter, så tenker jeg at da får jo heller ikke eleven øvde seg på å se sin egen progresjon, ta tilbakemeldinger og sette seg nye mål og kanskje velge andre strategier for å jobbe. Så jeg tenker at bredt, men ikke så for bredt at man ikke får lov til å fordype seg og kanskje vise dybde også på den måten. Hva det svar? Jeg synes det var et veldig godt svar. Ja. Og så bare et lite oppfølgingsspørsmål til dere, for det noen som har spurt. Kan dere si kort litt mer om det mappevurderingen? Ja, det med mappevurdering det jo jeg som har prøvd ut I programfag engelsken I år, og det har jeg gjort I samråd med elevene og forklart dem hvorfor vi har gjort det. Og det viktig å si noe om at da har vi også måttet I går siden velge å ta bort karakterer for å kunne jobbe med mappe på en god måte. Fordi at de også skulle ha blikk på å prøve ut forskjellige typer produkter, forskjellige typer kompetanse, forskjellige måter å vise ting på, og kanskje forskjellige typer strategier enn de vanligvis har brukt å ta I bruk. De vant til å gjøre en type ting. De har jo ikke hatt noen prøver hos meg, de har ikke hatt noen sånne lange skriveøkte for at det skal være noen karakterer som skal settes. Så de har vært nødt til å teste ut, og da har jeg tenkt sånn at hvis de tester ut
nye måter å jobbe på, og det går veldig dårlig på en karakter, så vil ikke de tørre å prøve å utvikle seg som lærende personer. Og det var elevene med på, og er fortsatt med på, og de stiller ikke noen spørsmål på dem. Og det at de skal øve seg på den helheten å bli klargjort, gjør jo at vi må også ha med de egenvurderingen jevnt og trutt. De skriver læringslogger, de snakker om strategivalg, de viser fram produktene til hverandre på gallery walk for å vise mappen sine på en god måte. Sånn at denne formidlingen om måten de lærer og hvor de står fast og hva de lærer er like viktig i mappa som selve det faglige produktet. Sånn at det blir litt av, ja, de får vise litt mer og er veldig i tråd med fagfornyelsen, tenker vi da. Takk skal du ha for et presist og svar som også utdypet det som ble spurt om. Kristiane, det er kommet et spørsmål her. Jeg kan det ha diskutert det på deres skole, men det er noe mange er opptatt av. Altså elever som har stort fravær, men som kun møter opp til formelle vurderingssituasjoner, står det her. Hva gjør man da? Ja, altså det har jo vært en problemstilling i mange år. Den er jo ikke ny, men vi opplever jo i hvert fall at vurderingsforskriften nå åpner for i mye større grad enn tidligere. Altså vi skal jo ha en mer, det heter ikke løpende vurdering lenger, det heter at de skal på en måte vurderes med jevne mellomrom på en måte da, i sin undervisning, altså i klasserommet på en annen måte enn tidligere, sånn at det vi gjør der, altså vi synes vi har fått litt verktøy der faktisk, for at det er jo kjempeviktig det vi ser av eleven i klasserommet under diskusjoner, ikke sant, sånn at vi observerer jo, så hvis en elev bare kommer til disse formelle prøvene, så er ikke det tilstrekkelig, og det vil jo få ført, det er jo der det kommer da, hvor mye må vi dokumentere og ikke dokumentere, men vi dokumenterer en god del underveis der da, i forhold til at eleven har ikke deltatt, vi har ikke fått observert hva eleven kan om emnet i denne timen, og er, ja. Så egentlig så åpner den nye vurderingsforskriften for å få elevene til å møte på skolen mer, for å være helt ærlig, og elevene forstår i større grad at de må møte mer når den vurderingen faktisk gjøres fortløpende da. Tusen takk for det. Takk for spørsmålene som kom inn, og takk for gode innspill fra paneldeltakerne. For de av dere som ønsker mer støtte, så har UDIR laget en vurderingsmodul, der det også er en del som omhandler standpunktvurdering. UDIR arrangerte også et webinar forrige uke om samme tematikken, og det webinaret kan dere finne i opptak på hjemmesidene til UDIR. På skjermen deres så kommer dere snart til å se noen refleksjonsspørsmål som dere kan ta med dere inn i profesjonsfellesskapet og diskutere videre med kollegaene deres. Det kan også hende det har dukket opp helt andre spørsmål som dere er opptatt av, som dere kan diskutere. Men disse spørsmålene kommer opp, ta gjerne et bilde, for webinaret blir ikke publisert umiddelbart etter sending. Det kommer i opptak i morgen. Takk for at dere deltok, og lykke til med arbeidet. Og takk til alle som bidro inn.